her står jeg ved Thon Hotel og hører på fuglekvitter. Dette er Hakstadveien, men han går langt oppover her. Selvfølgelig. Langt nedover her. La oss ta en spasertur og se det vi kalte gamle siden i Førde. Lenge tilbake. Det er altså den kanten her. Vi tar en sviptur til venstre. Der var der en bensinstasjon. Den har revet nå. Så her, ja. Tar du deg en liten avstikker fra Hakstadveien, så kommer du ned til Jølstraelva. La oss bare gå rundt dette gule huset, og så fortsette nedover gata. Og så skal vi spasere og komme oss rundt på andre kanten her. Det er en grei liten rundtur. En liten walking in Førde-tur. Nå har vi forlatt det som heter da Hakstadveien, men er fortsatt her borte, vet dere. Den går langs utkanten av byen. Og den er rimelig lang, som jeg ser. Dette er ikke den samme, men det er veldig greit å gå her. Hvis man tar en liten venstresving nå, før og siden, kommer vi også til en haste mulig å få komme seg over elva. Vi kan jo ta en tur ned igjen til den. Kjekt å gå langs den. Så det skal vi gjøre. Opp til brua. Midt i mellom alt så står det rester fra den gamle tiden. Nye byggevirksomhet i 2022 i denne lille byen. Det nye rådhuset til Sunnfjord kommune. Det ligger her. Ok. Vi snur oss. Rister i broen og tungbodse kjører forbi. Og vi går over denne broen, slik at vi kommer over til
Den andre siden av Førde, selvfølgelig. For den jo splittet mellom en elv. Bare krysser gaten så jeg kan vise dere her borte. Ja, kaller de på Festplassen. Stor, fin park. Her er absolutt mulig å spasere og hygge seg rundt hele elven. Det har de laget til. Vi tar og går rett og slett bort og runder dette huset. Bystasjon, også under arbeids, restruction, construction, working, oh my god. Denne byen er ufattelig under utvikling, ser du nå? Og nå går vi med Scandic på høyre siden. Retning tilbake igjen i forhold til da vi begynte med elven. Så la oss nå se når vi kommer ned til disse handelshusene. Som ligger tett i tett. Vi har... Her nede. Utebilstasjonen, ja. Den husker jeg meget godt som man er oppbrukt. Jeg er tilbake på ungdomstiden nå. Hvordan den blir når de blir ferdig, skal vi spenne. Ja, det er kald dag. Det er mars. En av de siste dagene i året, vi prøver å si, altså i måneden. Wow, det ser så pittoresk. Midt imellom de moderne glassbygningene, så finner du, som jeg nevnte i sted, innimellom en og annen rest fra sånn som byen så ut en gang. Men det begynner å bli noe til. Dere ser, det er ikke noe vanskelig å finne frem i Førde, sant? Kanskje litt småforvirrende når du kjører første gangen. Det er så flott og... Som takk mye utbygging og romkjøringer, men det er jo en by inne i en trang dag, i enden av en fjord. Så værforholdene er jo veldig ofte litt sånn smågrå da, som vi ser her i dag. Jeg synes det er veldig, veldig, veldig viser klassisk hvordan Førde egentlig er som oftest gjennom på. Men når det først slår til, wow, med sol og fint vær. Nå er det veldig fint her, faktisk. Og det er masse turmuligheter og absolutt andre natursjanser for å oppleve sånn. Til de som liker det.
en gangbro som knyter to bygninger. Ja, klokken altså cirka 10 AM. Formiddag. Fredag. Folk har begynt så vidt å våkne nå og komme seg inn her. De skal helt sikkert handle, for dette er jo et knutepunkt. Et viktig handelsknutepunkt for alle disse andre små stedene. Og bygdene som ligger i distrikter rundt. Plenty med butikker. Jeg tror ikke du får problemer med å skaffe det du trenger. Wow. Ser vi det? Dette er vel et av de mest brukte gater og kryss. Så vidt jeg har innsett og sett. Akkurat her jeg står nå. Så her er dere på enig kanten som vi kaller Elvetorget. Og med masse mer bedriftsbutikker nede over gata her. Denne siden. Så har vi handelshuset som vi kalte det for da. Altid. Ok. Vi skal nedover tilbake vi, til vi begynte. Så nå har jeg vist dere en liten runde. Vi kan spasere. Ja, ikke lang tid. Du kan bruke 5 minutter, du kan bruke en halv time, eller du kan sette deg ned langs elvene, viser vi. Uansett, så er dette en helt ypperlig grei liten morgenfrisk spasertur, hvis du bor i sentrum av byen. Nesten tilbake til utgangspunktet, for hvis dere legger merke til den store hvite bygningen over her, så er det gamle Førde Hotell. I dag så kaller vi det for Thon Hotell. Det ligger akkurat her, helt i bunnen av denne lange bakken når du kommer ned til Førde. Så det er jo veldig greit. Og som vi ser, i området her, som vi sa, rundt selve elven, så går det fint å ta seg. Fine små stopp, og når det begynner å bli grønt og vakkert rundt her. Det er litt fiskehjelven her, faktisk. Ja. Så, da går vi over. Og tilbake til Hafstadveien. Rundkjøringen her er den aller siste du kommer ned til, eller frem til. Og du må svinge av inn til Førde sentrum, eller videre opp mot Florø. Retningen oppe her, logisk nok, så er det jo mot Bergen igjen. Og retningen etter traktoren er selvfølgelig mot Jølstad, Skei. Så når du kommer på E39, så kommer du ned i denne her lille byen. Hør det. Sogn og Fjordane. Så var vi tilbake der vi begynte. Det er litt artig dette her, fordi at det er fortsatt få rester, ser dere, fra tider som var. Og tider som kom. Og tilbake. Det er gamle Førde Hotell.